Vil du fortelle litt om hvordan status på sykehuset er nå? Hvor mange er det som er innlagt? Nei, akkurat på øyeblikket så er det 7 innlagte pasienter i Sykehuset Telemark. Så det er noen færre, en eller to færre enn det vi har hatt i løpet av helgen. Hvordan er status på de som er innlagt? Er de alvorlig syke, eller er det stabilt? Nei, det pleier vi ikke å kommentere, så det ønsker jeg ikke å kommentere. Vi har innlagt på flere enheter ved sykehuset. Så har det vært et smitteutbrudd på en avdeling. Hva er status der? Er det flere som har smittet nå, eller er det de 6 som står? Ja, det er det siste jeg har fått. Det er de 6 smittede ansatte. I tillegg så er det jo da pasienter, og situasjonen er ganske krevende på den sengeposten. Det er i underkant av 40, jeg tror det er 39 nå som er registrert i karantene. Og vi har måttet stoppe for ytterligere inntak av pasienter inntil videre. Det vil få god kontroll på situasjonen i den sengeposten, sånn at de pasientene som skulle vært innlagt der, de blir inntil videre ivaretatt av andre sengeposter. Så vi føler vi har god kontroll, men det er ganske skjørt, og spesielt knyttet til at det er så mange i karantene. De 39 som er i karantene, de skal jo testes. Forventer dere flere positive svar? Det er umulig for meg å si. Det er, tror jeg, bare rett og slett jeg må avvente til svaret foreligger. Jeg håper jo at vi nå har fått god kontroll, at vi har stoppet smittespredningen internt, men det er, vi ser jo erfaring og har erfaring med at det er vanskelig å forutse. Så vi krysser fingre og håper at vi nå har fått kontroll på situasjonen lokalt i den sengeposten. Smittesituasjonen i Skien er jo ganske kritisk nå, og det er jo et ekstraordinært formannskapsmøte i Skien i dag. Hva håper sykehuset at kommer ut av det av nye tiltak i Skien kommune? Nei, jeg ønsker ikke å gå inn i detaljene i det. Jeg har ikke kunnskap og kompetanse til å gjøre vurderingen av hva som er riktig å gjøre i Skien kommune. Det vi registrerer er at det er en stor smittespredning i Grenland for øyeblikket. Noe av vårt budskap er jo at det er viktig at folk tar dette inn over seg. Jeg er litt usikker på om alle forstår hvor høyt smittetall det egentlig er nå, i relasjon til hvordan det har vært tidligere, for eksempel. Og at man gjør de tiltakene som nå er nødvendige for å få kontroll på smittesituasjonen så raskt som mulig. Vi vet også fra andre områder at jo lenger det går, jo vanskeligere blir det å få kontroll på situasjonen. Så jeg håper at Skien kommune, som jeg sa, bruker de handlingsrommet de nå har for å skaffe seg kontroll på situasjonen så raskt som mulig. Hvordan forbereder sykehuset seg på at det er stigende smitte, og kanskje det kan bli enda verre også? Vi er veldig godt forberedt, mener jeg. Vi har et godt planverk. Det har utarbeidet vi jo allerede i vår på bakgrunn av de prognosene som FHI utarbeidet. De har vi løpende justert, oppdatert, forsøkt å forbedre på bakgrunn av den læringen vi gjør underveis. Så jeg mener vi er godt forberedt. Det som er det mest kritiske for oss er jo at vi får et stort antall pasienter i kombinasjon med et høyt antall i karantene. Og det er klart at smittesituasjonen rundt oss også er utfordrende i forhold til karantene inne på sykehuset. Fordi at våre ansatte er selvfølgelig i forhold, de bor i husstandene og så videre med andre i befolkningen, naturligvis. Og det kan føre til at vi får økt smittetrykk også i forhold til egne ansatte. Så den karantenesituasjonen og potensielt at våre ansatte må i karantene er det som kanskje bekymrer meg aller mest for øyeblikket. Vi har god kapasitet til å ta imot en del flere pasienter vi med covid-19, men hvis vi får mye karantene, så kan det være veldig krevende, som sagt. Hvor mange totalt på sykehuset er det som er i karantene nå? Akkurat nå så er det 75. Det er det siste tallet som foreligger per i dag. Men dette er jo dynamisk. Vi får jo inn i karantene og ut av karantene sånn hele tiden. Jeg hentet ut tallet på morgenen i dag, og det er 75. Er det kritisk, eller er det noe man må forvente seg, kanskje? Nei, det er vanskelig å si. Det som er kritisk er at det er såpass mange av de som er knyttet til medisin 3. Og der er det, som jeg sa, i underkant av 40, og det er klart at det er på da en sengepost, så betyr det ganske mye i forhold til driften og behovet for å da få ekstra bemanning og få hjelp andre steder fra, og så videre. Så det er vel der situasjonen er mest krevende. Og helt til slutt, hva er forskjellen som sykehusmessig på smitten vi hadde i mars og smitten vi har nå?
Det er ikke så stor forskjell egentlig. Viruset er det samme, og det er ingen grunn til å tro at det er noe mindre farlig nå enn det var på det tidspunktet. Så vi forbereder oss på samme måte. Så har vi jo lært en del siden den gang, så vi er på mange måter bedre forberedt. Men det som er situasjonen også, og som var vårt hovedpoeng nå, det er at i hele vår så hadde Skien kommune 41 registrert smitta. Og hittil i desember så er det tallet ca. 115. Så det er en helt annen smittesituasjon, og det vil fort kunne få konsekvenser for sykehusinnleggelser. Fint, takk.